Det krever sin kvinne eller mann å komme igjennom en sånn passutgang og alle disse filmene daglig. Og ikke minst å lande på hvem var det egentlig som var best. Heldigvis så har vi publikumsjuryen til å hjelpe oss med det. De skal lande på hva de synes var best i løpet av uka. Og da jo litt spent på hva filmbakgrunn de har. Den kan være litt forskjellig. Hvordan er det med deg? Nei, jeg bare genuint veldig interessert i film. Ser masse forskjellig, alle kategorier egentlig. Hvor lenge? Ja, altså jeg mest kjent for å være han som samler på film og filmeffekter da. Alt fra props som brukt i selve innspillingen av film til å samle på film i fysisk format. Så det har jeg gjort helt siden jeg var liten da. Så i tillegg til det så ser jeg meg ikke film og er genuint interessert da. Jeg vet ikke hvordan filmen utvikler seg, ikke hvordan det har vært de siste årene da. Så hvis en kommer hjem til deg, så vil en ganske fort se et lite Star Wars-univers, kanskje? Og det kan fort hende, det. Barndomsrommet mitt ganske fullt, for å si det sånn, men det system i det. Ja. Hvordan er det med deg og film? Nei, glad i film. Så jeg glad i filmfestivalen, og prøvd å mer og mer for år for år. Når jeg har sjanse og har mulighet og er hjemme fra havet, så prøver jeg å se og være med så mye som jeg kan da. Så nå i år så var det en god anledning, og det passte godt, så da vil jeg være med mest mulig og grep denne sjansen her. Og så får dere faktisk være mest mulig med hverandre, for dere ser alle filmene sammen, dere tre og to til i juryen. Mm. Ja, vanligvis er vi fem stykker. Mm. Hvordan har dere det? Hvordan gjør dere det? Vi har det vel som tenkt. Vi har fått en timeplan, så vi går fra film til film, og så har vi litt pause innimellom. Noen ganger så må vi bare springe. Men det er veldig sosialt og kjekt, og så får vi jo se masse filmer. Det er jo ikke alle filmer jeg hadde sittet hvis jeg ikke hadde vært med på dette. Så det er kjekt. Tror hvis jeg hadde vært med, så hadde jeg måttet trille terningen med en gang. For hvis ikke, så blir den kanskje litt forvirret i slutten av uka. Hvordan gjør dere det? Vi skriver ned notater, og etter hvordan vi synes han er, gir gjerne et lite terningkast. Og så er det jo lettere å bedømme filmene etter en liten stund etter du har sittet i da. Du er kanskje litt for full adrenalin etter du har sett filmen, så du tenker ikke helt klart, men når du får sovet litt på det, så er det lettere å gi frem seg en skikkelig mening da. Så det er litt sånn vi gjør da, så diskuterer vi jo mye da. Så det er jo det poenget går ut på. Rett og slett la følelsene legge seg. Blir du lett truffen emosjonelt av en film? Veldig. Ja, veldig. Jeg gjør det altså. Smiler de, så smiler jeg, og griner de, så griner jeg. Så det... Nå er jeg spent. Har du grein i helga? Jeg har grein, ja. Har du? Ja, ja, absolutt. Tårene, du må sitte og hekste litt og kjenne ryste litt i benken. Og kan du røpe hva du har grenet til? Jeg har hatt flere sånne momenter i flere filmer, egentlig. Noen har vært ganske ufølsomme, egentlig. Og noen filmer har vært, gått rett i hjertet. Og, nå er det mye titler og sånn, men En flammenes ansikt, hva er det den heter? Mm. Ja, den var jo ganske... Den var sterk, egentlig. Hvordan reagerte dere? Jeg har ikke grein under festivalen. Nei, ikke jeg heller. Skal dere? Men, nei, jeg pleier ikke å grine så mye på film, men man blir veldig engasjert i det å ha med. Av flere filmer. Mm. Du, nå ligger det noen dager foran dere med film fra 9 til 9. Ja, omtrent. Ja. Hvordan ser dere på det? Nei, knallgøy. Ja, jeg synes det er kjekt, og det er travelt, og så har vi også hatt noen øyeblikk der vi har tenkt at men vi gjør en jobb her, så vi er nødt til å se det. Det er jo ikke alt som har vært like spennende, for å si det sånn. Det har vært et par tunge øyeblikk også. Men det, totalt sett er det veldig gøy, og så får du sett veldig mye som du normalt ikke ville sett. Tror dere allerede nå at dere kommer til å forholdsvis lett lande på onsdag-torsdag? Vi er veldig forskjellige, så hva film vi kommer til å bli enige om, det tror jeg blir en diskusjon. Ja, så, men det er jo bra det. Ja, vi har vært ganske enige i forhold til hvordan filmene egentlig har vært, men problemet blir jo når vi skal finne én, så er den beste. Ja. For det å finne filmer som er gode, det er ganske lett, men å ta den beste, det tror jeg vi kommer til å slite litt med. Altså. Mm. For det er jo ikke jevnt nivå her, altså, og det er jevnt høyt. Ja. Mm. Og det sier han som er lederen, det er faktisk han nå som kanskje til slutt må kjære litt igjennom. Det kan hende det, og så er det jeg som roper det opp mest sannsynlig da, ikke sant? Så da, ja, jeg får litt ansvar i forhold til det, men verre enn det er det ikke, da. Frem til det, har dere væsker med dere med multibar og smoothie og matpakke, eller? Ja, vi får oss litt mat innimellom, og noen smører matpakke, og
Så går man få litt mat på. Ja, man fikk sånn kvasi festivalveske, så den fullt opp med masse snacks og drikke. Er viktig det? Ja, det må jeg. Popcorn trenger dere egentlig ikke. Vi ut oss litt på lørdag da, for da var det jo den siste filmen på lørdagskvelden. Da måtte vi kose oss litt, så da var vi helt oss litt godt. Klokka går. Hva skal dere på nå? Nå skal vi på flykten fra Øst-Tyskland. Ja, den gleder vi oss til.